Oppgave 3G, det er et godt spørsmål og veldig aktuelt sådan. Vi bare skriver opp det I treng for å kunne løse oppgave 3G. Og da skriver vi opp at Y er definert som summen av antall biler de respektive familiene har. Og vi har funnet ut at forventet antall parkeringsplasser som trengs I det boligfeltet, fant vi ut I oppgave C var 155. Og variansen var 56,76. Det var noe vi fant ut I oppgave C og D, og som vi trenger når vi nå skal gjøre oppgave Gunnar, som hvor mange parkeringsplasser må det lages for at det skal være 90% sannsynlighet for at det nok parkeringsplasser I boligfeltet? Det spørsmålet. Og da, når vi ser det spørsmålet her, så ser du at det ingen fotnote her, så her har dere ikke fått noe hjelp. Men så der må du sette opp ligningene selv, men dette her en standard omvendt tabelloppslagoppgave som vi må kunne. Og dette spørsmålet. Det vi da, 90% sannsynlighet, det betyr at x'en må være mindre eller lik. x0 skal være lik 90%. Og hvorfor det sånn? La oss si at x0 det det antall parkeringsplasser som de må ha. For at det skal være 90% sannsynlighet. Så x0 en ukjente som vi skal finne. Og da skal vi se litt på den ligningen her. Det her betyr, de retningslinjene betyr, det at vi pålagt å ha så mange parkeringsplasser der at, nei, det her sier faktisk litt feil. Det skal være sånn, y skal det være. Vi pålagt at summen av alle parkeringsplasser som dette her, for det summen av antall parkeringsplasser som må være nok, det må være mindre, sannsynligheten for at y, det han faktisk trenger, mindre enn antall parkeringsplasser som finnes totalt, skal være 90%. Så det denne her y-nullen vi skal finne. La meg gjenta det her, så jeg forklarte det litt rotete. Det retningslinjen her sier, det at vi må finne ut hvor mange parkeringsplasser, som vi da kaller, her da, vi kaller det bare y-null. Det det ukjente. Hvor mange parkeringsplasser y-null det de trenger å lages, for at det skal være 90% sannsynlighet for at det nok. Men hvis det kommer y antall biler totalt da, og skal prøve å finne parkering, så, med det være, så sannsynligheten for at det mindre biler som kommer, enn at det faktisk parkeringsplasser, eller sagt på en annen måte, at antall parkeringsplasser må være større enn antall biler som kommer. Sannsynligheten for at dette skjer, at det flere parkeringsplasser enn det faktiske biler som kommer å parkere, skal være 90%. Det betyr at nå har vi greid å satt opp ligninger, og av og til så gir jeg det I en fotnote og satt opp ligninger for dere, men her på øving 7 så måtte vi sette opp den selv. At sannsynligheten for at det flere parkeringsplasser enn det biler som kommer å parkere, det skal være 90%. Og da det den y-nullen de spør at det oppgaver som ukjent som vi skal finne. Og allerede nå så skjønner vi at det her omvendt tabelloppslag allerede nå, fordi at vi vet jo sannsynlighetssvaret som 90%, men vi skal finne argumentet. Det argumentet y-null de spør etter I oppgaven, og da lukter vi allerede nå at dette her omvendt tabelloppslag oppgave, fordi at svaret her 90%, og vi skal finne argumentet. Og så vet vi også, det argumenterte vi for tidligere, at I en annen oppgave, faktisk så trenger vi det, at y-en argumenterte vi for. Hadde hvilken fordeling? Den var normal, ja. For disse her, som vi fortalte taket I timen I sted, det her tabell, denne tabell, denne tabell, og denne tabell, og denne tabell. Alt på høyre siden her har en sannsynlighetsfordeling som en tabell. Men n her, som var 129, den såpass stor, altså ganske mye større enn 30, slik at da blir tabell og tabell og tabell, det blir normal.
Så den normalfordelt. Og det det vi skal bruke her nå. Vi trenger å bruke at den normalfordelt, så da, fordi at den normalfordelt, da kan vi snakke om gå fra x-verden eller fra y-verden til z-verden og så videre, og tabelloppslag. Men det bare på grunn av på en oppgave vi gjorde tidligere, da vi argumenterte for at denne normalfordelt. Og da går vi fra y-verden da, i denne tilfellet, til z-verden. Og måten vi gjør det på, først å trekke fra e av på den siden her, og trekke fra e her. Og så må vi dele på sigma, og dele på sigma her. Det de to prosessene vi gjør når vi går fra y-verden til z-verden. Og da har jeg et 1000-kroner spørsmål. E av k og sigma av k. Skal det stå, hva skal stå inni her? Y, ja. Hvorfor skal det stå y inni her? Det fordi at det y-en vi skal standardisere. Og vi skal gå ikke fra x-verden i dette tilfellet, men fra y-verden til z-verden. Og siden det står y i utgangspunktet, der er det y i utgangspunktet, da er det y som må standardiseres. Så står det y der, så er det minus e av y, sigma av y, sigma av y og sigma av y. Lov meg at dere husker på og forstår dette der. Og da skal vi nå ikke sette inn tall, for vi vet jo tallet her, men ikke sette inn tallet nå. For nå kaller vi bare den her, det er jo, kaller vi bare for Z. Og den der, vi setter ikke inn tallet, man sier at den kalles Y0, så kaller vi da den her Z0, for eksempel, ja. Og da blir denne ligningen her, så blir det PA. Da kaller vi så den der Z. Z er mindre enn Z0, er lik 0,90. Så vi har gått altså fra y-verden til z-verden ved hjelp av standardisering på vanlig måte. Og da er det viktig å trekke fra og dele på y, siden det står y der. Hadde det stått x der, så hadde det vært x der. Eller whatever står der, er whatever som må være inni her. Og nå er det omvendt tabelloppslag, for at vi vet svaret, man skal finne z-argumentet. Og det er derfor vi kaller det omvendt tabelloppslag. Omvendt tabell. Og da må vi slå opp i tabellen i formelsamlinga. En også har et sidetall. 52, tror jeg det. Og vi skal ha sett lik 0,90. Skal vi se hva det er her da. 0,90. Skal vi se. Da er 91,90. Der har vi 89,97. 89,97, så det var nærme nok da. Det er 1,2, og så er det opp 1,28. Da blir argumentet 1,28. Og da bruker vi oss av det faktum som vi har satt her, hvor z-nullen her, den er jo lik. Z0 er lik. Det var jo lik y0 minus e av y delt på sigma av y. Og da er det at den kjenner vi. For det er jo bare kvadratrotet av 56. Den kjenner vi, for den er jo bare 154. Og den kjenner vi som 1,28. Så det betyr at da er det bare den som er ukjent igjen, og da er vi egentlig i mål. Men da må vi løse med hensyn på den alene, og vente med å sette inn tallet til det bitter end. Og da tar vi her og ganger med sigma av y på den siden, og da må jeg også gange med sigma av y på den siden. Og hvorfor gjorde jeg det?
For når det ganging der, så kan de stryke den med den, og de kan gjøre bare når det ganging. Og da står igjen med sigma av y ganger z0 lik y0 minus den karen der. Sånn. Nå vi nesten i mål. Og satte jeg bare han dit på andre siden. Nå må vi flytte tegn. Og da får vi y0. Nå flytter den over, så blir det e av y pluss sigma av y gange z0. Nå kommer tallet. Det siste vi gjør. 154,8 pluss sigma. Det er kvadratrot av denne. Kvadratrota av 56,76 gange 1,28. Og det er kalkisarbeid. Ja, og det er, om det faktisk stod at vi skulle ha heltalskorreksjon, det har jeg ikke tenkt å gjøre så stort nummer ut av. Men det her betyr egentlig da, at da skal vi legge til 0,5 her. For vi gjør en sånn liten feil, vet du, i dette her. Det skal vi ikke gjøre så stort nummer ut av, faktisk. Vi gjør bare en liten feil, og altså det at den her er normalfordelt, er jo en tilnærming. Den er veldig nære tilnærming, men ikke helt. Og den tilnærmingen blir enda bedre om vi legger til en halv her, men det har jeg ikke tenkt å gjøre stort nummer ut av. Sånn. Og da blir det en halv overalt her. Men det vi får til slutt da, det er da, når vi setter inn her, så blir det ca. 164 når jeg runder av til hele tallet. Summa summarum. Dersom, altså vi ser her, om dette er et rimelig svar, forventet antall parkeringsplasser, som behøves, det er, ja, la oss si 155 da, 155 stykker er det som forventninger. Men det betyr at det er jo bare forventninger, av og til kan det bli litt mindre, og av og til kan det bli litt mer. Og hvis det er litt mer, så er det ikke alle som får plass, hvis det kommer litt mer enn 155 biler i det boligfeltet. Men da er spørsmålet, hvis vi ønsker å være mer precis, så sier det at hvis vi ønsker at det er 90% sannsynlighet at det er nok parkeringsplasser til enhver tid, 90% for at det er i orden. Da må vi ha, ser vi her da, 164 parkeringsplasser, altså litt mer enn forventninger, for at det skal være stor sannsynlighet, 90%, for at alle får plass til enhver tid. At det er nok parkeringsplasser i boligfeltet til enhver tid. Og for at det skal være så stor sannsynlighet for det, så må vi være en del over forventet antall, som 155, den var litt over det. Da er det ganske stor sannsynlighet for at vi har nok plasser til enhver tid. Så hvis vi hadde fått et svar som er mindre enn det her, altså om vi fått 140, da har vi måttet ha reagert. Så vi må i hvert fall få noe som er større enn dette der når vi skal være oppe i 90%. For vi vet jo det at en normalfordeling er symmetrisk, og hvis du er på midten der, så deles den 50-50. Så utenfor det argumentet, hvis vi har fått et svar her borte, hvis vi har fått regnet feil og fått 140 parkeringsplasser, så er jo 140 parkeringsplasser mindre enn forventninger. Og da er vi mindre enn 50%. Fordi at normalfordelingen er symmetrisk. Derfor så må vi være litt kritisk til svaret vi får her. Og dette her virker rimelig. 164, det virker helt ok, for det at nå er vi litt mindre. Det er litt over forventningen. Har vi fått 2000 parkeringsplasser, så har vi skjønt at det er feil. Så, summa summarum, sett opp den ligningen her, standardiser, og standardiser med riktig, er det y der, så må det være y der, omvendt tabelloppslag, vent med å sette inn tall, til helt til slutt,
Og som regel så har du funnet E av variabelen og forventning av variabelen I oppgaven foran. Nesten garantert.